I dag skal jeg lage enda en vennpostvideo. Og det her er anonymt, og jeg kaller henne bare for L. Ja, L. Så da pakker vi opp vennposten, og det her er ikke mine gardiner. Jeg skal ha lilla gardiner. Jeg har fått så mye vennposter den siste, at det er helt sykt gøy. Her ligger det en sånn mappe, en slags toalettmappe. Det står Clarins på den. Et brev! Der står det Read me, står det. Hei, Sofie! Har fulgt med på kanalen din siden dag 1. Du har utviklet deg, vist mot og fremgang. Du er en tøff, ung jente med ben i nesen, tror jeg det står her. Gleder meg til å følge deg videre. Klem fra L. Og hjerte. Tusen takk, L. Jeg håper det ligger noen ting. Det står et eller annet som jeg ikke greier å lese. Wonder Boost. Vet ikke helt hva det er, men jeg skal finne ut av det. Ser sånn ut. Kom igjen, fokus. Dumme fokus. Det vil vi bare fokusere på gardinen. Men vel, det står Wonder Boost Rotlifter et eller annet. Dumme meg, det står jo på engelsk på siden. Det står noe med tørt hår i hvert fall. I hvert fall, jeg skal google, jeg skal bruke onkel Google til å finne ut hva det er. Ser i hvert fall sånn ut, hvis dere klarer å se det herfra. Og så videre oppi her, så ligger det en motorsykkel, en NYX, Soft Matte Lip Cream, i Prague, P-R-A-G-U-E, skal jeg si, det må jeg. Nå er det sånn på en måte litt sånn mørk. Nå skal jeg prøve å få til. Litt sånn mørk, og den ser sånn ut. Ja, veldig dårlig fokus. Jeg skal bare fikse det. Den var fin. Så videre oppi. Så ligger det noen klistermerker. Fra EOS, de runde lippbåndene. De er kjempefine med glitter på. Så ligger det en sånn rulltube. Viva La Juicy. Juicy Couture. Body Lotion. Jeg vil lukte. Det lukter godt. Den skal jeg bruke i dag, for jeg skal dusje i dag. Så, det er kjempegodt. Så sånn lurt. Jeg skal spare til et nytt kamera, som jeg håper jeg kan lære meg å fokusere litt bedre på. Her er min hals. Eller du er for snill. Her ligger det en sånn liten dubbe. Med Instant Concealer fra Clarins. Smoothing, long, lasting, reviews, tired eyes. Skal vi se på den da. Jeg må få meg et bord. Jeg skal lage et sted, et fast
sted, såsom Thea M. Mandersen har. Da tester de med min farge. Den var litt mørk for meg, men jeg tror den kan funke. Det var ikke så ille, liksom. Altså, det kan jeg ikke se, men jeg likte den veldig godt. Jeg liker liksom kremete concealers. Huden min ble litt sånn rosa, sånn slags rosa og sånn. Men ja, den er 02 medium. Er vi safe? Den her var kjempefin. Skal jeg bruke litt. Glitter. Bracelet. Bracelet, er det... I know. Hva heter det igjen? Ta det på armen. Armbånd. That was nice. Sånn liten, sånn slags... Det ser på en måte ut som en sånn ruter i sånn kortspill. Bare den ligger på siden. Kjempefint. Tusen takk! Her ligger det masse. Det er sånn magnet bak. Det er to magneter bak. Så står det to the world, you may be just one person, but no one person, you may be the world. Og så må jeg stå på den skjermen. Så det er jo en slags magnet. Siden det er en der og en nede. Tusen takk! Og så skal vi nå se. Enda en fra NYX. Den her er i San Paolo. Skal vi... Au! Skal vi se... Åh, jeg digger begge to! Den her er litt mer sånn rosa, litt sånn mer... Det på den ved siden av. Den lyseste. Den er litt sånn rosa, litt mørk enn kepsen, holdt jeg på å si. Så til sammen da, så har jeg fått to Nuxa L, og så har jeg en fra før av. Så da har jeg tre. Nail and cuticle scrub. Scrub. Den er for henne som er et... Men jeg skjønte ikke helt hva det var. Jeg kan lukte på det i hvert fall. Jeg liker å lukte på ting. Det er ganske rart ut. Siden det står nail and cuticle scrub, skal man skrubbe nailer. Ser sånn ut. Skal jeg gå der borte? I alle fall, jeg skal ha funnet hva det er for noe. Men det er sikkert kjekt å ha uansett, når jeg får vite hva det er for noe. Jeg burde øve litt mer på engelsken. Nå ligger det to ting igjen oppi her. Tre ting! Her er jo tre til leppestift. Yves Rocher, tror jeg det heter. Grand Rouge. R-O-U-G-E. Rouge, eller noe sånt. Leppestift. L, visste du at jeg er faktisk litt glad i lipgloss og leppestifter? Den kan jeg bruke i morgen på skolen. Den er også rosa, men litt mer sånn... Den syns ikke... Altså, den syns, men den syns ikke så godt. Og så er det litt sånn skimmer i den. Det er den helt ytterste.
Og den var kjempefin. Og så er det to ting igjen oppi her. Ødeby! Det jeg visste, så tok jeg hull i ørene når jeg var i Gran Canaria. Men jeg har hatt hull før. Jeg var fra, jeg tok hull i første andre klasse eller noe. Så hadde jeg det til femte klasse eller noe. Og så lot jeg være å ha hull, så lot jeg være å ha ødebry i cirka 4 måneder eller noe. Så det grodde igjen, så tok jeg på nytt. Da må man jo vente en måned, 6 uker, 4 uker. Før du kan bytte, og jeg begynte på den andre uka til å bytte, så de grodde også igjen, så nå tok jeg nye. De ser sånn ut. Dumme fokus da, jeg holder på å bli koko. Fokus. Skal vi se. Nei vel, du vil ikke det heller. Nei! Hold på å miste kameraet. Ja, det er i hvert fall dumme fokus. Sorry hvis jeg hadde kameraet feil nå. Det er på en måte en sånn sølvball, på en måte. En sånn kule i sølv. Så det er sagt. En ting igjen, det er en EOS. Ja, med litt pomade. Utenpå noe skrips